Boris, ja Boris Boatin. Hei og velkommen til en ny episode av Næra Saka. Jeg heter Lise Elvang, og jeg sitter her i dag med en ny gjest. Dagens gjest er ikke bare statsviter, hun har også en PhD i statsvitenskap trygt i lomma, og er i dag professor i samfunnsvitenskap ved UiT i Alta. Hun har også gjort mye opp gjennom årene, men blant annet ledet et forskningsprosjekt i tilknytning til arbeidet til Sannhets- og forsoningskommisjonen. Hei og velkommen, Eva Josefsen. Takk. Så veldig artig at du kunne bli med i denne podcast-episoden. Du har altså tatt en doktorgrad i statsvitenskap. Kan du fortelle litt om den, hva den handler om? Ja, det kan jeg gjøre. Det var 3 artikler, og så skrev jeg da en rammetekst. Og utifra de 3 artiklene så utviklet jeg et perspektiv på samepolitikkens møte med staten eller med offentligheten. Ikke bare staten, men også fylkesnivå, kommunenivå og ellers. Så jeg utviklet et perspektiv fordi at, eller hva skal jeg si, i denne perioden hvor jeg gjorde doktorgraden, og det var jo da rundt Finnmarkslov-tida for eksempel i 2005. Og det var mye debatter rundt samepolitikken, og det var ganske mange som blant annet snakket om at samene ønsket å etablere en egen samestat. Sånn at det perspektivet som jeg har utviklet, den tar og viser at samepolitikken og samepolitikere og samiske organisasjoner ikke har hatt noe mål om å etablere en samestat eller å bryte ut av staten, men tvert om bryte inn i staten. Okay. Breaking in, som jeg kalte det på engelsk. Så det betydde at samepolitikken og samiske organisasjoner og samer gikk fra å være på et vis usynlig i det offentlige systemet. Man var ikke til stede. Det var ingen rettigheter. Alt foregikk på norsk, alt var på norske premisser. Sånn at, og det kjenner man jo igjen også fra 60-70 eller frem til 1970, for da plutselig omtalte sentrale politikere Norge som en flerkulturell stat. Før det sa man at Norge var en homogen stat. Okay. Den var jo ikke det. Vi var jo her, vi som var samer også den gangen. Sånn at poenget er at det som har skjedd, eller det som samepolitikken og samepolitikere og samiske organisasjoner har gjort, de har ganske målrettet søkt å bryte seg inn i staten. Og bryte seg inn i den forstand at de har krevd at staten skal gi dem plass, altså skal gi samer plass i staten. Og det går både på samisk opplæring, eller grunnskoleopplæring, også på samisk som opplæringsspråk. Det går på samiske barnehager. Barnevernsloven har man nå fått inn en paragraf om samiske barns rettigheter. Det har selvfølgelig også gått på landrettigheter, sånn som Alta-saken var en del av. Og også få på plass det her juridiske knyttet til blant annet internasjonale menneskerettigheter og folkerett, for eksempel. Spennende. Du, hva er de forskningsprosjektene dine siden den doktorgraden din har handlet om? Du har jo forsket på litt forskjellig siden da også. Ja, jeg har i grunnen gjort det her, forsket på litt grann forskjellig. Jeg har blant annet ledet et forskningsprosjekt som het sånn kortnavn, Trukom. Og der forsket vi på Sannhets- og forsoningskommisjonen sitt arbeid, sett utenfra. Altså vi var på en måte litt sånn hale på det de holdt på med, uten at de leverte noe til oss, eller at de la noen premisser på vår forskning. Sånn at det var ikke sånn at vi var en del av Sannhets- og forsoningskommisjonen sitt arbeid. Men vi forsøkte blant annet, eller vi ikke bare forsøkte, vi fulgte ganske mange ut av de åpne møtene som kommisjonen hadde. Vi intervjuet representanter for organisasjoner og institusjoner som var i kontakt med kommisjonen. Vi fulgte media.
vi et stort mediemateriale. Vi hadde spørreundersøkelser blant majoritetsbefolkningen 5 ganger i 5 runder, så vi har et ganske omfattende, fikk samlet inn et ganske omfattende kvantitativt materiale. Og vi hadde også tilgang til journalen, så vi hadde oversikt over hva som kom inn og ut, og så videre. Masse. Og så gikk vi selvfølgelig etterpå da når rapporten kom, så gikk vi og gjorde analyse av rapporten også. Da begynner vi å nærme oss temaet for dagens episode her, og det jo fornorskning og forsoning i sjøsamiske områder. Så det her har du jo en god del kunnskap om å lede gjennom din forskning, men jeg tenker jo også tilhørighet til disse områdene. Du jo selv fra Alta. Ja, jeg rassbåtning. Ja. Hvis det viktig å presisere. Ok, ja. Rassbåten i Alta. Ja, rassbåten. Ja, riktig. Jeg har et spørsmål til deg før vi går helt inn på dypet her. Hva fornorskning? Ja, det jo et ganske stort spørsmål. Det kan både, nå lener jeg meg litt på Sannhets- og forsoningskommisjonen sin rapport, hvor de både sa at fornorskning kunne være en prosess, noe som noe pågående, men også et resultat. Det var den ene måten å se det på, altså den dikotomien mellom prosess og resultat. Jeg kan kalle det for dikotomi, men det i hvert fall 2 ulike måter å se det på. Altså det noe du oppnår konkret, eller så det noe som skjer. Det andre perspektivet som jeg har lyst til å trekke frem, og som jeg synes ganske, altså det sier ganske mye også om fornorskning som begrep. Det så som kommisjonen sier, fornorskning, de sier at det det samme som assimilering. Assimilering jo et faglig begrep. Men det som ligger i assimileringsbegrepet at de gruppene som assimileres, det altså da språklig og kulturelt. Sånn at det språk og kultur som i fokus når man snakker om assimilering. Så at man snakker om fornorskning som assimilering, så det språk og kultur som det fokus på. Det den ene måten de omtaler fornorskningsbegrepet på. Det andre det står litt lenger ut i rapporten. Den andre hvor de sier at fornorskning, og de kobler den også mot rettigheter, men fornorskning da todelt, sier de. Det på den ene siden det språk og kultur, og språk og kultur, sier de, felles for samer og kvener, men ikke identisk. Okay. Så der en forskjell allerede, uten at kommisjonen utdyper den, eller sier noe om hva det som forskjellig her, og rapporten bærer heller ikke preg av at de trekker opp de forskjellene i altså språk og kultur, hva det innebærer for samer og kvener. Men det i hvert fall en felles kategori, men den ikke identisk. Det den ene. Og den andre land og vann. Altså at fornorskningen også har hatt en land og vann-dimensjon. Altså, rettigheter til land og vann. Eiendomsrettigheter, bruksrettigheter. Og den sier kommisjonen at den kategorien forbeholdt samer. Sånn at men altså det som litt utfordring med den her at de utdyper det ikke, så de går ikke inn og eksplisitt i forhold til den måten å snakke om fornorskning på. Ja. Men fornorskninga, tenker du, det tilknyttet både språk og kultur og rettigheter til land og vann, altså her flere dimensjoner i fornorskning? Ja, absolutt. Saken jo at altså, samiske språk- og kulturrettigheter og samiske landrettigheter, de kan du egentlig ikke skille fra hverandre. Og forklaringen på, altså, det en grunn til at samene definert som et folk. Det fordi at man har denne landtilknytningen. Mens de her nasjonale minoritetene befolkningsgrupper og har språk- og kulturrettigheter. Og denne landtilknytningen
Den skriver seg jo fra, altså før statens grense ble trukket, så du kan gå tilbake igjen til 1751 med lappekodicillen. Ja. Det vil si altså grensetrekninger mellom Norge og Danmark på den ene siden og Sverige og Finland på den andre siden. Og i den avtalen, og det var en avtale, der lå det med altså til den grensetraktaten så lå det med denne lappekodicillen. Og den lappekodicillen var altså et vedlegg som egentlig hadde samme status som selve grensetraktaten. Men den kodicillen tok da samiske rettigheter særskilt for seg. Okay. Sånn at, og den var det var samene som sine rettigheter som skulle sikres gjennom den. Og også det som grensekommissær Schnitzler kalte for den samiske nasjon. Ok, ja. Jeg tenker, hvis jeg prøver å ta deg litt i forbindelsen og gå noen år tilbake i tid, hvor langt tilbake i tid må vi gå før vi ser det som man kanskje kan kalle en start på fornorskning i de her områdene i Alta i Vest-Finnmark? Omegn. Ja, så generelt så sier man vel at midten av 1850-tallet startet den formelle fornorskningspolitikken. Og da, altså nå er jo jeg statsviter, jeg er ikke historiker, så nå tramper jeg litt inn i historikerne sitt faglige ledd. Men siden jeg er statsviter, så må jeg jo kunne noe om det her også, for i det hele tatt skal jeg forstå dagens politikk, så må jeg kunne forstå historien. Så i 1848 så var det en stortingsbehandling av en odelstingsproposisjon, og det her er jo da 1840, faktisk snart 200 år siden, 100 og et eller annet. Ja, ikke sant, 170 år siden eller et eller annet sånn, ja. Og da var det altså, da behandlet Stortinget en odelstingsproposisjon, og hvor man blant annet, altså det her med man behandlet både samisk eiendomsrett, og hvor man da hevdet at Finnmark hadde vært kongens siden, ja, før historisk tid omtrent. Ja. Sånn, altså det var den logikken som lå under. Da skjedde det en endring fra lappekodicillen, for i lappekodicillen så anerkjente man samiske landrettigheter, og man sa jo også at så han Schnitzler, som da var grensekommissær, han skrev jo da i forbindelse med denne lappekodicillen at den samiske nasjonen har i eldgamle tider vært et fritt folk inntil naboerne. De norske, svenske og novgorodske russer hadde tvunget dem til at være skatteskyldige. Jaha. Så at der anerkjente man samiske landrettigheter. Men i 1848 så skjedde det altså en endring, både når det gjelder landrettigheter og det man kan, altså anerkjenning av at også samer kunne ha eiendomsrett, og også det her med språk og kultur. Og da var det skolepolitikken også. Også den spede begynnelse på den her, altså skolepolitikken som et verktøy i fornorskninga. Ja. Har fornorskningspolitikken sett ganske lik ut gjennom årene, eller har det vært noen endringer? Ja, som sagt, det startet jo i 1848, og så fortsetter det jo da videre fremover. 1883 var det felles lappeloven, som den het, hvor det her med reindriftsretten og tålt bruk ble kommet inn. Altså at det var, i og med at staten da hevdet å ha en eiendomsrett, så var det sånn at den bruken som hadde vært der i mange hundre år, den ble plutselig bare tålt. Det betydde at man fikk lov til i Gåsøya å bruke de her områdene så lenge staten ikke trengte å disponere det til noe annet, eller gjorde noen solgte det, eller ja. Da ble det plutselig en tillatelse igjen fra staten til å bruke de områdene på en måte. Ja, så, og hvis staten mente at nå trengte vi det her til noe annet, eller nå selger vi områder, ja, så gjorde de det. Og da var det sånn at da var det ikke noe reindriftsrett der, for eksempel.
Og det var jo noe også som også de fastboende opplevde i Finnmark og også i Nord-Troms. Hvor for eksempel Ivar Bjørklund, avdøde Ivar Bjørklund, i sin bok fra Kvænangen forteller om et område. Og det her var, hva var det? Det var altså rundt andre halvdel av 1800-tallet, ish. Da forteller han om et område hvor de her lokale samene hadde da hentet ut sennagress. Og sennagress var jo helt essensielt, fordi at det handlet om, hadde ikke du sennagress, så hadde du egentlig ikke fottøy. Nei. Så, og det er akkurat som å ta skoene fra oss. Så det som skjedde var at det var et sennagressområde der som veldig mange hentet ut den ressursen fra. Og så plutselig ble det området solgt til en mann sørfra, som da nekta dem å bruke det området, og det kom jo selvfølgelig til konflikter. Så de her menneskene i Kvænangen, de skrev da brev til amtmannen, og det var 101 stykker som da signerte det her. Ja, en 3/4 skriver Bjørklund av alle eiendomsoppsittere i Kvænangen hadde skrevet under på det skrivet og protesterte, og det de skrev som landets urbeboere underskrev dem, altså skrev dem i skrivet, og mente at de da, hvis de ikke fikk medhold, så måtte de gå til kongen for å få beskyttelse mot undertrykkelse. Sånn at, og da ser du allerede den ideologien, statens ideologi knyttet til landet, så at de som hadde opparbeidet seg mange 100 år i bruksrett, altså, den ble ikke anerkjent, fordi at det her ble ikke sett på som rettsbærende, ikke sant? Nå var det staten som eide, og da fjernet man med et pennestrøk rettigheter gjennom for eksempel å selge til enkeltpersoner. Ja. Kan man tenke seg til hvorfor staten plutselig tok en sånn vending? Eller? Ja, det var jo fornorskninga, ikke sant? Det her var jo Norge var jo en ny stat, la oss kalle det for det. Ja. 1814 vedtok man sin grunnlov, og i 1905 ble man jo da også helt fri fra Sverige, da. Altså ble suveren. Men i denne perioden så var det jo også nasjonsbygging. Ja. Sånn at altså, og så var det jo her den her hierarkiet av mennesker, altså hvor du hadde den her raseideologien. Ja. Sånn at her var flere faktorer som telte inn. Men resultatet var uansett, men også det at staten hadde jo et mål om at samene skulle skifte identitet og språk, og tilhørighet, og skulle ta opp i seg den norske kulturen. Så det er klart at da å anerkjenne samene sine rettigheter som samer, det lå jo ikke da i den ideologien. Nei. Så det var viktig å bygge en norsk nasjonalstat med andre ord, og da måtte det gjøres noen offringer nærmest. Da måtte det skje. Ja, ikke sant. Ja da, absolutt. Og også det at når man da har en forståelse av andre menneskegrupper som mindreverdig, så er det ikke noe terskel for å gjøre sånn her type grep. Så altså når du ikke har noe, altså når du ikke ser på andre mennesker som likeverdige, eller andre menneskegrupper som likeverdige, men synes at de er verdiløse, så får du sånn her type resultat. Både den skolepolitikken som ble utviklet, det her med landrettigheter som ble avskrevet. Jeg har fått det litt for meg at staten kanskje også så litt på det som om man hjalp samene, blant annet med å måtte få seg et ordentlig språk og lære dem, ikke sant? Sånn her skal man gjøre ting, og måtte, det samiske er ikke så viktig. Ja, det kan godt hende at det var noen som prøvde å rasjonalisere det sånn. Resultatet var jo uansett at man tok fra folk. De rettighetene som norske nordmenn hadde i dette landet til å få anerkjent bruksrettigheter, opparbeidet rettigheter, den gjaldt ikke for samer. Ikke sant. Så ja, det kan godt hende at de hevder at de har en sånn argumentasjon, men
om det en form for etterrasjonalisering. Ja, sant. Hvis vi prøver å zoome litt inn på her nå i Alta og Vest-Finnmark-området her, vet du hva som skjedde her da en sånn politikk ble innført? Hvordan slagside det kan ha hatt her mer lokalt? Både skolepolitikk, språk, det ser vi jo eksempel. Altså det vet vi jo nå, så det har jo skjedd et språkskifte. Så for eksempel i min hjembygd så tror jeg det er mange igjen som snakker samisk i dag. Det ja, så skolepolitikken og kulturpolitikken og det her med å redusere verdien av hele den levemåten som man hadde, og også det her med den 12. bruken. Det var blant annet en som fortalte til meg at, og det her er jo mange år siden, så jeg tør ikke å vedde på at jeg husker helt riktig, men det her med at kjerrabrenning ikke var lov i utgangspunktet, fordi at det var statens eiendom, så det måtte man i tilfelle gjøre i skjul. Oi! Jeg vet ikke om det er helt sannhetsgehalt, men det var den typen av politikk i alle fall som ble ført, at du måtte i alle fall ha et tillatelse, ja. Og på skolen så var det jo også det var ikke frivillig det språkskiftet. Der er det jo også det er jo noen som prøver å gi et inntrykk, eller skape et inntrykk av at det var frivillig, at foreldre frivillig begynte å snakke norsk med ungene sine, og oppfordret dem til å snakke norsk. Nå har jeg jo hørt historier også fra skolen i Rasbotn om lærere som brukte linjal over småfingrene til ungene når de ikke snakket norsk i skolegården. Ja. Sånn at det å påstå at det er frivillig er nok, det kan godt hende at det er eksempler på det. Det skal ikke jeg si. Men det var jo et system. Ja. Og det lå jo i lærergjerningen at de skulle tvinge ungene til å snakke norsk. Det skulle være norsk på skolen, det var ikke lov å snakke samisk. Og selv om ikke det sto i opplæringslov, eller helt konkret, det er ikke lov å snakke norsk i skolen, så var det resultatet fordi at det ble etablert en ideologi. Det verdisystemet som staten etablerte helt fra andre halvdel av 1800-tallet, hvor de blant annet kom med det som kaltes for Vekselsen-plakaten, og hvor det var helt spesifisert, altså det her med det norske og det samiske og det kvenske skulle ikke være undervisningsspråk. Og nå snakker jeg om de her sjøsamiske områdene, for det var litt forskjell til Indre Finnmark, fordi at der var det ikke, altså her var en differensiert politikk. Okay, ja. De her områdene, sjøsamiske områder, ble kalt for overgangsdistriktene. Her skulle det skje en overgang fra samisk og kvensk til norsk. Sånn at, og det der var en ideologi. Det var et verdisystem som ble etablert, og når det tok, ikke sant, det gikk 10 år etter 10 år med sånne her systemer som nedfelles blant de her lærerne, og blant tjenesteytere i forvaltningen, de som sitter og tar beslutninger, de som gir lån, de kjøper fiskebåter, at det her er et verdisystem hvor det er hierarki av folk. Og så lenge du ikke sant, og du kan godt si at ja da, det her med språk, det var snakk om, ikke sant, altså i skolen, men det kom jo etter hvert inn i jordloven, at du fikk ikke lov til å kjøpe ei jord hvis ikke du snakket og skrev. Ja. Du måtte ha et norsk navn, måtte du ikke det? Det var det også i enkelte kommuner. Ja, litt usikker på hvor omfattende det der var. Men jeg har et liten sånn kommentar tilbake til det med skolepolitikken. Jeg har hørt litt om, arrester meg hvis jeg tar feil, men noe som heter Finnefondet. Og det mener jeg har fått en forståelse av at det var en plass man som lærer eller rektor kunne søke midler fra for å skulle bruke inn i fornorskningen. Det her kan jeg ikke detaljene om, men da du var inne på skolepolitikken, tenkte jeg plutselig på det. Har det satt et fond for sånt? Ja, det var et eget finnefond hvor lærere kunne søke.
Jeg kan ikke veldig mye om det, men det, for jeg er ikke heller skolehistoriker. Så jeg kan mer sånn her politiske systemer. men ja, og en tidligere forsker, Henry Minde, han har skrevet om det, og han har skrevet at staten burde vedta å bruke like mye penger på å reversere den politikken som de brukte på det Finnefondet, for det var mye penger. Uten at jeg husker riktig hvor mye han skrev det var, men det var faktisk ganske omfattende. Det en artikkel, jeg husker ikke noe navnet på den, men han har i hvert fall skrevet Henry Minde. Ja. Du var litt inne på det i sted, at de her langs kysten som var overgangsdistrikter, men at det var en annen politikk kanskje på innlandet i Finnmark. Tolker jeg det riktig der? Ja, den var ikke så aggressiv som den var her. Ja, det handlet nok om at det var vanskeligere i Indre Finnmark, fordi at der var det så å si 100% samisk språklig. I de her kystområdene var det jo både norsk, kvensk og samisk. Så det var nok mye lettere, tror jeg. Altså, myndighetene så nok på det som enklere å få til. Ja. Og det som de overgangsdistriktene, de endret seg jo også gjennom 10-årene. Så i en periode så var det jo da definert overgangsdistrikt langt ned i Nordland. Men etter hvert så mente myndighetene, hvis jeg ikke husker helt feil, at de hadde oppnådd såpass bra resultat at de trengte ikke ha mer politikk i områder lenger der sør, og så ble da de her overgangsdistriktene snevret inn, og så setter man trykket der hvor man mente at det trengtes. Ja. Noe som man også ikke kommer utenom her i Alta-området, det med Alta-saken. Hva skjedde der? Vil du si litt om det? Ja, hva skjedde der? Ja, da må jeg kanskje også få lov til å rygge litt tilbake igjen. Fordi at Sannhets- og forsoningskommisjonen i deres rapport, så mener jo dem da at fornorskningspolitikken var avsluttet i 1963. Ja. Og det noe som flere akademikere og forskere har sagt også på 80- og kanskje også til og med på 70- og 80-tallet i alle fall. Og det begrunner dem med at Stortinget behandlet i 1963 en innstilling fra det som ble kalt for Samekomiteen. Og Samekomiteen utredet da samiske rettigheter. De var inne på både skole og kultur, og de tok for seg landrettigheter, de tok for seg juridiske rettigheter, og flere andre elementer. Og så når den samme komitéinnstillingen kom da og ble behandlet i Stortinget, så har da kommisjonen også konkludert med at fornorskningspolitikken ble da avsluttet formelt. Nå skal det sies at den konklusjonen i alle fall diskuterbar. Fordi det som Stortinget gjorde den gangen i 1963, når de behandlet Samekomiteens innstilling, var at de tok for seg språk og kultur og opplæring, og ga anbefalinger knyttet til de områdene. Mens landrettigheter, juridiske rettigheter, det var blant annet foreslått en samisk tingrett, det som vi da har fått senere, flere 10 år senere. Alle de andre forslagene, det berørte ikke Stortinget. Sånn at den konklusjonen om at fornorskningspolitikken ble avsluttet i 1963 sånn som jeg i alle fall ser det, i beste fall diskuterbar.
Ja. Men jeg har vært med på å skrive en artikkel hvor vi argumenterer for at det ikke stemmer. Ok. Ja. Og hvor vi blant annet viser til at reindriftslovgivningen fra 1978 fortsatt bare i seg tålt bruk, altså den ideologien som også var en del av fornorskningspolitikken fra starten av. Så kom jo da Alta-saken, som igjen handler om land- og vannrettigheter. Begynte i Masi. Altså det var jo planer, jo store planer av 60-tallet. Av ulike grunner så ble det ikke vedtatt noen utbygginger i Stortinget på 60-tallet i Alta. Hadde det blitt det, så hadde ikke det, da hadde halve Vest-Finnmark vært neddemmet, for å si det litt enkelt. Så den kom ikke opp da, men så kom det da opp i 1972, og da var det jo snakk om å demme ned Masi. Og det var jo liksom da, jeg ville sagt at der har du starten på Alta-saken. Fordi at de protestene i Masi, jeg mener at den ser vi videreføres etterpå. Og selv om de protestene da i 1972 medførte at Masi ble tatt ut av utbyggingsplanene, og også at planene ble jo etter hvert kraftig redusert. De skulle jo snu både Gjersjævri til å renne ut i Altaelva. Det var store planer, store oppdemningsplaner på ganske store deler av Vest-Finnmark. Så det ble jo veldig, veldig redusert da. Men allikevel så var det jo en ting at det var en miljøsak, og den alliansen mellom miljø og samepolitikken og miljøaktivismen, den møttes jo der. Den har jo møttes senere også i Fosen-saken for eksempel. Sånn at, og det ble en ganske sånn slagkraftig, men igjen, man hentet også inspirasjon fra Mardøla-aksjonene, hvor det også var sivil ulydighet. Sånn at man hentet inspirasjon mange plasser fra, og det var det jo miljøbevegelsen som brakte inn. Og samepolitikken kom jo inn samtidig. Det er veldig mange som sier at det startet som en miljøkamp, og så ble det en samekamp. Jeg ville sagt at nei. Jeg ville jo kanskje sagt tvert omvendt, i og med at Masi allerede i 1972 var en milepæl. Og etter det så er det ikke noe, altså hvis du ser på Folkeaksjon for eksempel, og sånn som han Kjell Derås her i Alta bruker å si at første møte må det ha vært, hvor han forteller at innledningstalen ble holdt både på samisk og norsk. Sånn at hadde det vært sånn at det samiske kom inn senere, så hadde nok ikke det skjedd. Skjønner, selvfølgelig. Kan vi se noen konsekvenser av fornorskninga her i sjøsamiske områder enda i dag, i 2026, eller er det... Ja da, ja det kan vi. Og jeg har bare lyst til å si en ting som vi har vel ikke berørt, det her med samisk motstand. Nei. Fordi at det tenker jeg, og det har jeg litt lyst til å si noe om før vi går og sier noe om konsekvenser av fornorskningen. Ja. Fordi, altså det har vært så som jeg sa i sted, ikke sant, det her med de samene i Kvænangen. Det var en annen eksempel som Einar Niemi har i denne boka, Den finske fare. Det er et eksempel fra Vadsø, hvor de også skrev til myndighetene. Det var en protest mot jordsaksbestemmelsene. Så det her var jo da etter 1902. Han skriver om det i Den finske fare, han også, og Eriksen i deres bok. Da var det 140 personer som skrev under et skriv, en protestaksjon mot det her med å innskjerpe jordsaksbestemmelsene. Og også i den resolusjonen så trakk de frem samenes naturlige rettigheter som urbefolkning. Og urbefolkning, skjønner du, fordi det er jo også noe som diskuteres, både begrepet same og begrepet urfolk er jo også en del av dagens debatt knyttet til samepolitikken. Det kan du spore tilbake igjen til 1800-tallet, at samene brukte begrepet urfolk, urbefolkning, urinnvåner om seg selv. Det kan du finne i brev, det kan du finne i medier, altså hvordan man omtaler seg selv i leserinnlegg. Det kan man finne i dikt.
Sæmiso og Lavla, der finner du jo begrepet same, sånn at samebegrepet var også brukt. Det er jo også noe som diskuteres, at ja, men det er jo Finn og Lapp som har vært, men det er jo ikke samene sitt begrep. Nei. Våres begrep har vært same. Ja. Sånn at det å, altså, man har jo alltid brukt det begrepet om seg selv, og vi kan dokumentere at det har vært brukt om oss, både at vi er urfolk. Altså, man sier jo også i debatten at ja, altså samene ble urfolk da ILO-konvensjonen ble ratifisert. Nei, ILO-konvensjonen anerkjente den urfolkstatusen som samene har sagt at de har hatt siden 1800-tallet, og som Schnitzler i 1751 omtalte som den samiske nasjonen. Ikke sant? Som var her først, før de nordmenn og svenskene kom. Sånn at, og den motstandskampen som har vært ført mot fornorskningspolitikken, den har sin grobunn der. Der ligger den hovedbegrunnelsen, det at det var snakk om å være et urfolk. Man hadde rettigheter her, både språk og kultur, men også landrettigheter. Så den tilknytningen til landet er det som veldig ofte er det kritiske punktet her. Både det i Vadsø, jordsalgsbestemmelsene, det i Kvænangen med Sennagress, og veldig mange andre eksempler. Det er landkonflikter som har utløst alle de her skriveriene. Så den motstandskampen, det var jo da Isak Saba fra Nesseby, og Anders Larsen, født i Segelvik i Kvænangen, var lærer i Rasbotn i 3 år, fra 1899 til 1902, mener jeg det var. Og så dro han da til Kvalsund og var lærer både i Kokelv og i Kvalsund. Ja. Veldig viktig, de her 2 personene i den motstandskampen, den politiske motstandskampen, fordi at de etablerte jo en avis, samiskspråklig avis, hvor de da skrev, og hvor folk kunne sende inn, og det var en viktig avis. Så stilte Isak Saba til valg 2 ganger på samepolitisk program. Også, det var jo selvfølgelig også et norsk program, men det var et likestilt samisk program, valgprogram. Sånn at, og hvor også det her med den jordloven var en del av det valgprogrammet, og hvor man argumenterte mot den. Altså det var en del av valgkampen i 1906. Sånn at de her 2 var kjempeviktige. Og så i denne tidlige motstandskampen, samtidig som Elsa Laula Renberg var i Sørsameområdet, så her var både motstand, for hennes første forening ble etablert i 1904. Så her har den vært veldig, veldig tidlig ute. Så den motstandskampen var da politisk, organisatorisk, gjennom å organisere og ha de her landsmøtene man hadde i Polmak, man hadde i Trondheim, hadde i Østersund, mange plasser. Og her var også andre sånn her type samiske aktivister. Så, altså mange man kunne nevnt med navn, men som man ikke kan. Men siden vi skal ha en forankring her, så er det veldig, veldig fint å løfte frem Anders Larsen. Så bare for å ha sagt det, at han var en viktig person. Og så var det da var det valgkampen stort, og det her var jo til Stortinget. Stortingsvalgkampen i 1924 stilte man til valg på et samisk program i Finnmark. Igjen, der var det jordsalgsloven var en av valgkampsakene som viser, etter min mening, at jordsalgsloven hadde en negativ effekt. Jeg har jo hørt argumentet med, men jordsalgsloven, det betydde ingenting, det var noen navneendringer, men forvaltningen, nei da, det var ikke så ille. Men hvorfor skulle de da ha jordsalgsloven med i den valgkamp, altså i det valgprogrammet, hvis det ikke var viktig, både i 1906 og i 1924? Så det har jo absolutt skjedd noe imellom. Så var det også et valgprogram i 1927, for da stilte man liste til Stortinget i Nordland. Og også i det valgprogrammet, der finner man igjen ordet urfolk eller urbefolkning, som begrunnelse for hvorfor man stiller til valg. Så det her urfolk, urbefolkningsbegrepet har vært kjempeviktig i den mobiliseringen. Ja.
Så også da selvfølgelig media og organisasjons, det så vi også etter krigen. Og så har jeg bare lyst til å fortelle en ting til. Ja, før vi beklager. Nei, ikke veldig gjerne. Ja, og Anders Larsen, for Anders Larsen, han bodde jo som sagt her. Han bodde i Rasbotn i 3 år, var lærer. Han leide hos en som het Israel Mella, en same i Rasbotn, som var en viktig person i bygda. Og han bodde oppe på Mellabakken, inn der til høyre. Har min mamma fortalt, der bodde de. Der leide han hos Israel Mella. Og det var Anders Larsen som fortalte det her sagnet fra Russeluft, som just Kvikstad har skrevet ned. Det et sånt Rosja, eller Tjude-sang der, typ Veiveser. Den finner du igjen i Russeluft. Og der da og du da, Anders Larsen, han har jo da antageligvis hørt den når han har bodd i Rasbotn. Og den jo, altså, Veiviser-filmen jo selvfølgelig mye mer sånn, det jo filmatisert, men kan jeg bare få lov til å fortelle hvordan den går i korte trekk? Så det var så da sånn at det kom, de russerne, de kom til Leirbotn, eller til Kviby, så det står Leirbotn, jeg antar det Kviby. Så de kom dit, og der tok de en gutt fast, en samegutt fast, og krevde at han skulle ta dem til Rasbotn. Om de hadde, og om jeg husker riktig, at de hadde hørt at det skulle være et bryllup der. Jaha. Så de skulle dit og røve. Og så han gjorde jo da det, og så startet de å gå, skulle gå over fjellet, og så sa han etter hvert at det var kanskje best at de knyttet seg sammen, for at de ikke skulle gå fra hverandre. Ja da, og det gjorde de da, og så gikk han, og så sier han, ja, nå begynner vi, og det begynte å bli mørkt. Og så sa han, ja, nå begynner det å bli mørkt, og vi begynner å nærme oss, men hvis du ikke ser at det begynner å gå veldig fort, så betyr det at nå nærmer vi oss, og da må dere bare komme i full fart. Og så var det såpass mørkt, og så kom han, ikke sant, i russeluftet, det jo ganske høyt det fjellet, og så kastet han denne fakkelen over kanten, og så ropte han, nå må dere komme, og så for de over kanten og ramlet dit ned. Så da gikk han inn til Rasbotn, og så varslet han det her bryllupet om hva som hadde skjedd, og de trodde han ikke før de for dagen etter og fant de her tjudene under berget. Ikke sant. Og det har blitt film. Ja, men ikke sant, det her et vandresang. Som finnes mange plasser i Nord-Norge. Men også der, så det grunn til at det heter Rosjalukta. Ikke sant? Ja. Jeg har et spørsmål. Du tok opp det her med samisk motstand. Og da tenker jeg at det veldig naturlig å snakke litt om Sametinget. Det må man jo nesten gjøre, for det kom vel i kjølvannet av Alta-saken. At nå tenkte man litt at nok nok. Og jeg tenker at når man fikk opprette Sametinget, så må jo staten også ha tenkt at ja, nå må vi faktisk gi noe tilbake. Tar jeg feil her? Nei, så det som skjedde under Alta-saken var jo at myndighetene ble tatt på senga. Ja. Så det var nok litt sjokkartet det der, og plutselig oppdaget at her har vi en urbefolkning som protesterer og får oppmerksomhet internasjonalt også, ikke bare nasjonalt. Det ble litt mye det her. Det ble nok kanskje litt mye. Sånn at det ble da gjennomført noen møter av de her samiske organisasjonene, NSR og NRL, altså Norske Samers Riksforbund og Norske Reindriftssamers Landsforbund. De hadde jo da møter med ministeren og fremmet sine krav. Og de hadde, ikke sant, de samiske organisasjonene hentet jo inspirasjon fra finsk side. For på finsk side så ble det opprettet et folkevalgt sameparlament i 1972. Okay. Så man hadde hentet inspirasjon derifra, og det lå i pakken av de kravene som kom da til ministeren for at man samepolitisk skulle, altså for at staten skulle komme i møte med samene her. Så sånn kom det da til at myndighetene ble nok mer eller mindre tvunget inn i den situasjonen. Jeg tror ikke det var, altså jeg vil i hvert fall sagt at jeg vil ikke kalle Sametinget for et forsoningsprosjekt. Nei. Okay. Fordi at det var ikke sånn at det var et forsoningsgrep det der. Det var en etablering hvor myndighetene nok, det var ikke sånn at myndighetene hadde tenkt tanken før Alta-aksjonene kom, la meg si det sånn. Nei. Så at det var nok en form for en opplevd tvangssituasjon også, vil jeg tro. Ja. Men den kom nå i alle fall. Ja.
Men nå, konsekvensene av fornorskninga i sjøsamiske områder, i dag, ser vi noe? Ja. Vi gjør det, Ja, dessverre. Uff. Ja, dessverre. Vet du, heldigvis så har vi jo sånn som Laugo, språksenteret vårt her, som tar ansvar og prøver å gjøre noe med det, og gi de som, altså de samene i Alta som faktisk ønsker å ta den identiteten, eller styrke den identiteten sin, at man har en arena. Men ja, det har store konsekvenser. En ting jo altså, språk og det her språklige og språktapet og det her med altså, den kulturen og det kjennskapen til det samiske i Alta. Jeg opplever jo at det mye som glemt. Ja. Det handler jo om slektsrelasjoner, det handler om stedsnavn for eksempel. Selvfølgelig. Stedsnavn jo noe som absolutt forteller noe om vår tilstedeværelse i de her bygdene og bruken av de her områdene. Så det å kjenne de her samiske stedsnavnene, både det som inne i bygda, og det som på yttersida, de jordene, samiske ord på jordene, på kløftene, på fjellene og bergene, elvene, altså alt det her. Altså det å kunne det, altså, og derfor jeg synes jo stedsnavn kjempeviktig. Men også sånne fortellinger, sånn som det her med det sagnet for eksempel. For det styrker også vår samiske identitet, at vi kjenner til de her samiske sagnene fra vårt eget nærområde. Det kjempeviktig. Og der skal jeg bare henvise til Ole David Østli og de, også Marit Breie Henriksen, også den kvenske språkressursen som har vært inne med hensyn til de stedsnavnene. Den jobben de har gjort med de her kongeskjøtene bare, altså det en skatt. Ja. Så takk for den. Men det som jeg tenker sånn i sum konsekvens av fornorskningen, det mener jeg jo at jeg møter på av og til, det at man driver og leter etter det særegne sjøsamiske. Det samtalen jeg og du hatt før, du skal bare få ta den du. Ja, fordi at altså, jeg mener jo at det særegne sjøsamiske, det knytter seg til levemåte. Det at man hadde sjøen i nærheten, og ikke innlandsvannene og de naturressursene der. Så at det var naturressursene som bestemte hva slags levemåte man hadde. Men ellers, altså det sjøsamiske skilte seg ikke fra det samiske. Altså du hadde akkurat de samme trosforestillingene, det lå forankret i den tidligere samiske truen, som da ble forsøkt byttet ut med kristninger, men hvor du enda finner fragmenter av folketru, som lever side ved side med kristendommen, og hvor læstadianismen også aksepterte det. Så når læstadianismen kom, så var det ikke forbudt å også ha en sånn type folketru. Den deler vi. Alle de her type forestillingene, men også det her med, altså mine gammeltanter, de sydde skaller, komager, pesk, dork, altså vevde, strikka, gjorde masse dodgy, som ikke skilte seg fra det du fant på innlandet. Det kunne være mønster, for det har vi jo sett her med skallebåndene og det som Laugo her har dokumentert, som virkelig viser en skattekiste i denne regionen med hensyn til skallebåndmønster. Ja. Så det ikke standardisert her, tvert om det masse ulike farger og sånn. Men sånn, altså, det dialektforskjeller. Sjøsamiske og innlandssamiske, så der dialektforskjeller. Men det jo ikke sånne markante dialektforskjeller at man ikke forstår hverandre. Nei. Et språk, ulike dialekter. Ikke sant. Og jeg jo vokst opp som norskspråklig same, som har lært meg samisk. Jeg begynte nå, et og annet ord hjemme,
Og så begynte jeg på kurs da jeg var 15-16 år, og så har jeg liksom fortsatt å utvikle det her språket. Og jeg har jo tenkt at det her sjøsamiske, jeg snakker standardisert samisk med en svung fra Karasjok for at jeg har bodd der. så får det nå heller være sånn som det er. Ja. Jeg tenker det viktige er jo å ta tilbake språket og bruke det. Det tenker jeg, for det er det som ligger nært. Så da, og jeg vet jo at, altså jeg vet jo, jeg har jo hørt samisk i hjembygda min i de husene, sånn at jeg vet jo at de snakker samisk der. Jeg har jo også slekt fra Dagselv. Jeg vet jo at de snakker der, mine forfedre. Sånn at, ja, samisk er viktig som språk, rett og slett. Jeg kan, bare for å komme med noen tanker her selv, jeg kan skrive under på vegne av oss her i Lago at det er dessverre mye som er gått tapt til historien, og det er mye av det får vi nok aldri tilbake, tror vi bare må innse. Det er veldig trasig å kjenne på. Her hos oss er jo jeg den som jobber med sjøsamisk språkkultur og historie, og dialekt, som du sier, det er nesten ingen dialektbærere igjen av den sjøsamiske dialekten her i Altafjorden. Det er veldig, veldig vanskelig, veldig lite. Det er kjempetrasig. Ja, veldig trasig. Det er klart du kan gå på NRK og så hente opp program der, og det er jo gjort, altså Jos Kalvemo, den bautaen i NRK Sápmi, har jo lagd program der ute blant annet, og hvor han har intervjuet sjøsamer, og det er jo veldig artig å høre den dialekten, det er jo en fryd for øret, men jeg har ingen ambisjoner om å ta den, nei. Men der er kilder, også radio. Jeg har hørt intervjuer av samiskspråklige fra Rassbotn på NRK Sápmi, som ligger på Nasjonalbiblioteket sin nettside, og det er jo også veldig artig. Jeg lurer på om det blant annet kan det hende at du refererer til en NRK-serie som heter Sjøsamen, det glemte folket. Den har jeg sett, og der er det noen intervju her fra lokalt, ja. Så det finnes. Men det er veldig trasig at man må gå og se på opptak. Ja, dessverre. Så fornorskninga i dag da, er det et tilbakelagt kapittel, eller er vi ferdig med det nå? Nei. Nei, ok. Enda ikke. 2026. Nei. Og det, altså, Stortinget behandlet jo Sannhets- og forsoningskommisjonen sin rapport. De gjorde et vedtak 17 punkt med en beklagelse og 16 tiltak. Og Stortinget gjorde akkurat det samme i 2024 som de gjorde i 1963. Ok. Ja, så det de gjorde i sine 16 punkt, så var det i all hovedsak utdanning, språk, kultur, og så var det opprettelsen av et kompetansesenter om fornorskning, og så var det endring av navnelov. Så det var språk og kultur, altså det som en finsk same, altså en same fra Finland, hun er forsker, hun har akkurat publisert en artikkel hvor hun kaller det for kulturalisering. Okay. Og hvor hun skriver at det ser ut til, og hun skriver da med referanse til Norge, det som skjer her om samepolitikken, at det trekkes mot å redusere urfolksrettighetene, altså å fokusere på det som er minoritetsrettigheter, altså nasjonale minoriteter, språk og kultur, og at den kulturaliseringen, jeg mener at vi også finner den i kommisjonsrapporten, altså at det er et stort fokus på språk og kultur, og det her med assimilering, som jeg nevnte i starten, assimileringsbegrepet som det handler om språk og kultur, og når kommisjonen sier at fornorskning er assimilering, så sier man egentlig at fornorskning handler da om den ene delen, altså språk og kultur, og ikke landrettigheter, og ikke urfolksrettigheter. Og man har heller ikke i rapporten tatt på alvor de urfolksrettighetene som ligger internasjonalt, og hvor denne urfolksstatusen er forankret, og det at samene er et folk,
ikke en befolkningsgruppe, men et folk, og at det faktisk har noen forpliktelser i seg, og det ser ut til at det forsøk på å redusere den dimensjonen. Også hvis man ser på for eksempel Fosen-saken, så ser vi også der at landrettighetene ikke respekteres. Så jeg mener at fornorskningspolitikken lever i beste velgående, særlig rettet mot altså det her med land og vannrettigheter. Ja, der skjer, altså, også selvfølgelig utviklingen går ikke fort på språk og kultur. Oppfølgingen går ikke fort. Det i seg selv en videreføring, mener jeg, at man ikke gjør nok på tross av at man har ressurser. Men det her med land og vann, og de rettighetene, de juridiske rettighetene, de internasjonale menneskerettighetene, og de forpliktelsene som staten har tatt på seg, det har Stortinget faktisk valgt å se helt bort ifra også i 2024. Men hvis vi nå skal begynne å snakke om forsoning, og denne kommisjonen har jo referert til flere ganger, fornorskning og forsoning har jo de jobbet med. Nå i samfunnet så prater man jo mye om forsoning. Vi skal prøve å vri oss inn på et litt så fremtidsrettet perspektiv nå, forhåpentligvis, og se om vi klarer å komme litt lystigere i lag her. Hva tror du må til? Kan vi forsones? Hvordan eventuelt gjør vi det? Hva må skje? Ja, ikke sant? Det der et interessant spørsmål. Og igjen så tenker jeg at det er litt synd at kommisjonen ikke har tatt det begrepet på alvor. Det er et eget kapittel om forsoning i rapporten og et eget kapittel om tiltak, men de er ikke veldig voluminøse. Og i forsoningskapitlet så har de 4 begrep de trekker frem, som da skal handle om forsoning, eller skal være med å definere hva man mener med forsoning. Jeg tror det var tilgivelse, som de sa, jeg får være i slekt med, og så var det tillit og sannhet, og ja, hva den siste var. Jeg klarer ikke i farta å huske. Dere finner det i rapporten. Men uansett så er jo det ganske sånne romslige, litt sånn fluffige begrep. Altså tillit. Jeg mener at jeg har skrevet en artikkel om hvor jeg har brukt tillit som en sånn analytisk begrep. Tillit er et kjempestort begrep. Det kan handle om alt mulig. Sånn at det å definere hva er det man faktisk mener med tillit. Så jeg skulle jo ønske at man hadde tatt utgangspunkt i både det som samer og kvener har argumentert med hver for seg, selvfølgelig med forskjellig bakgrunn, som jeg har prøvd å sagt nå i denne samtalen. Men at man har tatt utgangspunkt i det som samer og kvener fremhever knyttet til rettferdighet. For hva er det fornorskningen handler om? Det handler om urett. Og du finner igjen urettsbegrepet i kommisjonen sitt egentlige navn. For den heter Sannhets- og forsoningskommisjonen i en parentes. Men det er et egentlig navn som jeg heller ikke husker akkurat i farta. Men i det egentlige navnet så bruker de urett. Ja. Okay. Og det urettsbegrepet tenker jeg at man burde ha tatt tak i. Også fordi at det er denne rettferdigheten man har vært på leit etter, og man har ønsket, og man har argumentert for, og man har kjempet for. For det Alta-saken handler om, det var det motstandskampen handler om fra begynnelsen av 1900-tallet. Man ønsket, man krevde rettferdighet. Og hvis du snakker om rettferdighet og forsoning, det er jo da det begynner å bli interessant. For hva er det da hva kan man da si om forsoning? Og rettferdighet, ja, det har også veldig mange dimensjoner i seg. Men jeg har lyst til å ta frem 3-4 kanskje? Ja, 3-4. Fordi at litt avhengig av hvordan du ser på rettferdighetsbegrepet, så vil du komme til å fokusere og tenke tiltak på ulike måter. Du har det her med gjenopprettende rettferdighet, som er et rettferdighetsbegrep hvor man sånn altså individer og grupper, kanskje i lokalsamfunn, ikke sant, på sivilsamfunnsnivå,
jobbe for forsoning og for å kunne jobbe i lag og leve i lag. Og det en tilnærming som kommer fra urfolkssamfunn i Kanada. Okay. Fordi at der har de jo hatt store utfordringer i de her reservatene. Og der har man hatt behov for å ta tak i sivilsamfunnene. Sånn at gjenopprette ødelagte relasjoner. Det en måte å se det på. Der kan man tenke ulike tiltak. Så har du det her med hva vi skal kalle det for. Affirmative action heter det på engelsk. Og det betyr at man går inn og har konkrete tiltak for å rette opp kulturell urettferdighet. Ja. Og det kan være sånn type kompenserende som for eksempel at man oppretter samiske klasser eller samisk undervisning på skolen eller kvensk undervisning. Det kan handle om tilskuddsordninger, for eksempel at man har etablert laugo. Ja. Så og den typen av rettferdighet. Og det en politisk form for rettferdighet, for da snakker vi om at staten oppretter systemer som skal kompensere for den tidligere fornorskingspolitikken. Det her med sånn gjenopprettende rettferdighet, der det ikke politikk inne, det ikke politikken som styrer, der det relasjoner og slekter og ikke sant sånn der. Men når du begynner å snakke om kompensere, altså affirmative action, så begynner du å komme inn på en politisk dimensjon. Og jeg mener jo, for jeg jo statsviter, så jeg mener jo at politikken viktig. For hva var fornorskingspolitikken? Det var jo politikk. Ja. Det var ikke krangle på bygda. Det var ikke plutselig en nabo som fant ut, nei, nå skal jeg begynne å diskriminere naboen min fordi at de kvener eller samer. Det kom gjennom politiske vedtak. Det var målrettet politikk. Kom ovenifra. Nettopp. Og det ble etablert, sånn som jeg sa her tidligere, en ideologi i samfunnet som til slutt ble tatt for gitt. Så folk tenkte ikke engang på at det skulle være noe annet. Enn en fornorskning. De tenker ikke engang på det som fornorsking. Det var så naturlig. Så der må man, den typen av rettferdighet, ikke sant, at man tenker, hvordan kan man kompensere det her? Nå jo den typen rettferdighet sånn skrudd sammen, at den vil ikke komme til å endre på urettferdigheter, den vil kun komme til å kompensere. Sånn at de som da, altså, den vil ikke komme til å endre på det som det grunnleggende årsakene til urettferdigheter. Altså om at vi må ha laugo, det endrer ikke på de underliggende strukturene. Det viktig, det en viktig funksjon, det viktig å ha opplæring, det viktig å ha kulturtilskudd og alt det der. Men majoriteten trenger ikke å forholde seg til det, majoritetssamfunnet. Og politisk nivå trenger ikke forholde seg til det utover at de gir penger, sånn type, eller også da organisere skolehverdagen sånn at ungene kan bli tatt ut av sin egentlige klasse og plassert inn. Det berører ikke nødvendigvis de som ikke det her angår. Hvermannsen, nei. Nei, for da har du det jeg vil kalle for den tredje rettferdighetsformen, og som sagt det mange. Det her med, på engelsk heter det transformativ, altså at det en sånn transformerende, systemendrende. Ja, for det betyr at da må du inn i de her samfunnsstrukturene, og da begynner det også å angå flertall eller majoritetsbefolkningen. For eksempel, hvis jeg kan få lov til å ta et eksempel, nå jobber jeg på Institutt for barnevern og sosialt arbeid her i Alta. Og barnevernsloven ble endret i 2021, hvor det kom inn i formålsparagrafen det her med samiske barn særskilte rettigheter. Ja. Sånn at samiske barn i barnevernet har etter loven særskilte rettigheter som skal ivaretas. Det betyr at de her barnevernssystemene, kommunalt barnevern, også Bufdir, de må etablere systemer for at denne paragrafen skal etterleves. Det betyr at det må inn på forskrift, det må inn på retningslinjer, det må inn på rundskriv, og det betyr at i prinsippet må man forholde seg
la oss si en barnevernsinstitusjon. Og de kan jo si, nei, men vi trenger ikke, for vi har ingen barn her. Men de forpliktet til å ha det inn i systemene, for plutselig får de et samisk barn inn. Da må de ha systemene som fanger opp det her barnet, og sørger for at det her barnet får sine lovrettigheter, altså samiske barns særskilte rettigheter, at det faktisk gis og etterleves, som et eksempel. Så, og da, hvis man ikke, og jeg tenker at når det gjelder forsoning, så det ikke sånn, altså jeg mener at forsoning også handler om politikk, akkurat som fornorskning handler om politikk. Og det betyr at politikken må være ganske sånn eksplisitt uttalt. Sånn at det ikke noe du bare kan si, ja, men du kan ikke vedta forsoning. Nei, det kan du ikke. Hvis du altså sånn sett. Men du kan vedta forsoningspolitikk. Selvfølgelig. Sette i gang tiltak som vil kunne forsone. Og der det mye å gjøre. Men hva du tror du vi, hvis vi ser litt så lenge frem i fremtiden, kan vi forsones? Tror du? Det jo da opp til, jeg mener at det i stor grad opp til politikken. Til storting, til regjering, til kommuner. At man anerkjenner at forsoning handler om systemendring. Forsoning, etter min oppfatning, det skal ikke være et press mot harmoni og enighet, og at nå skal vi forsones, og da må vi bli enige og gå videre. Nei, det tenker ikke jeg at det ikke det handler om. For at der så det her, den retorikken, ja, men vi må gå videre. Nå må vi legge det her bak oss. Men hvordan skal vi kunne legge noe bak oss som vi ikke har tatt et oppgjør med? Nei. Og denne type oppgjør, det handler også om å tørre å gå inn i konfliktene som ligger der. Altså forsoning gjennom også det å løfte opp, ta debattene, altså anerkjenne at så det ikke nødvendigvis sånn at vi må tvinges inn i en enighet, men det må være mulig gjennom dialog å se hvordan kan vi i fellesskap finne veien videre. Men da må vi altså forholde oss til den historien. Forholde oss til fornorskningspolitikken som politikk og alt det medførte, og det medførte mye. Ikke sant. Du, det synes jeg veldig god avrunding egentlig. Jeg synes det her var en veldig, veldig bra samtale. Det var veldig spennende. Og logito. Ja, og logito dunje mai. Tusen takk til deg også som hørte på i dag. Hør mer i neste episode av Merra Saka. Migula halat.